har ikke uploadet på sånn 3-4 måneder, men jeg er sånn back. Hei alle sammen, det er meg, Jenny. I den siste tiden så har jeg for eksempel flyttet inn i mitt hus. Jeg bor et helt annet sted, og det er snart eksamen. Snart videregående. Gud, så fort tiden går. Jeg tror heller jeg skal starte med videoen. I stedet for å begynne å grine fordi livet er så nice. Så i dag skal jeg fortelle dere hvordan dere kan overleve Vestlandet. Fordi jeg bor på Vestlandet, jeg bor i Os kommune. Først og fremst så må man bruke redningsvest 24-7 når man er ute. Man vet aldri når man drukner i en dam. Altså, er du ekte vestlending, så klarer du deg uten paraply. Men det er jo greit å ha, liksom. Ok, paraply er nok best, selv om jeg aldri bruker det. Og så hvis du kan bli sulten, og så sulter jeg helt, så er det bare å gå ned til sjøen, og så fiske. Jeg har jo lært dere å lage fiskesnang før, så sjekk det ut. Det fantes aldri dårlig vær, bare dårlig klær. Siden det regner hele tiden, så er det smart å bare bruke regnjakke hver dag, liksom. Hver dag til hvert eneste antrekk. Men, hvis dere ikke har regnjakke, så kan jeg lære dere å lage en egen regnjakke. Så først må dere finne frem en stor bossekk eller en plastpose. Og så en saks. Jeg valgte denne posen sånn at man kan se outfitet man bruker igjennom. Det er ganske smart. Og så er det bare å klippe hull til hodet og armene. Og der har vi den! Den fantastiske regnjakken. Vind. Her på Vestlandet er det masse vind. Så man må egentlig passe på å ikke gå i nærheten av sjøen når det er så mye vind. Fordi da kan noe som det her skje. Lærte noe i denne videoen, og at dere kanskje vil ta en tur til Vestlandet. Det er jo ganske fint da, selv om det er mye regn og masse dårlig vær. Og så gjerne følg meg på Instagram. Jenny Elise Rakne. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det! Alle slår meg selv. Og by the way, Jonas Hoff. Please like and subscribe. Ok, så det her er behind the scenes på scenen. Jeg hopper ut i sjøen. Fordi jeg gruer meg skikkelig akkurat nå, fordi det er midt i mars. Ja, men hva dato er det i dag? I dag er det så mye som 26. mars. Det er 26. mars i dag. Jeg skal i hvert fall bade 26. mars. Jeg skal hoppe uti med alle klærne mine. Og så er jeg nødt til å gå hele veien opp igjen til huset mitt, og det er et par mange meter. Få. Nei, det er, okay, det er ikke så langt, men det virker veldig langt da, når jeg skal gå i kulden. Så det andre stedet, det ble for høyt, så vi har funnet et nytt sted. Der jeg kan filme det ifra. Vi må finne pappa sånn at pappa kan filme. Du snakker til kamera. Ja, jeg snakker til kamera. Jeg lager behind the scenes. Ja, morfar er den som finner det perfekte hoppestedet. Så han trenger halvparten av YouTube-cashet jeg får. Oh my god!